Oh, crap. Jeg har hatt litt i ubalanse, jeg har akkurat strampet opp hengekøyen her. Så det var ikke så lett å komme seg oppi. Som jeg først hadde trodd den skulle være. Jeg blir nødt til å kutte dere her, det var så herlighet. Særetid. Tørket årene. Ja. Blooper. Men etter en stund nærte jeg myggen. Tillatning å kjenne. Det er ikke godt nok, det holder ikke. Ja, nei, jeg skal gjerne skrive meg for uten å kjenne den igjen. Nei, nei, det er ikke det. Det er ikke mulig, ok. Lett og slett. Så må jeg komme opp igjen her. Da seiler alt vannet ned dit og ned langs bardunen der, eller troen, eller tauet. Troen. Ja, det er mulig. Ja, ja. Troen. Det er en sånn liten tro. Musikk